Kjell Inge Røkke, godt nytt år. Godt nytt år, ja. Har du noen spennende planer for 2021? Målsettingen på kort sikt nå å få Molde til å vinne Champions League. Så nå har jeg gått av stad og kjøpt Manchester United for å fusjonere klubbene. Ole Gunnar fortsetter som manager. Torgeir Dahl tar over som administrerende direktør sammen med denne Greenwood, eller hva han heter. Han en del av det grønne skiftet, for vi må ha tilgang på de aller beste spillerne. Skal vi noensinne ha sjanse til å vinne Champions League, så dette blir en vinn-vinn-situasjon. Det det ingen som helst tvil om. Vi må agere ansvarlig og industrielt. Og hva blir da navnet? Ja, navnet sier seg selv. Det blir AMUM. Så Aker, Manchester United, Molde og Old Trafford kommer til å skifte navn til det mye mer klingende rent internasjonalt. Aker, nye Reknes stadion. Dette blir en suksess for, som jeg sier, proof is in the eating, eller in the pudding. Men hvordan da? Ja, vi er en del av det grønne skiftet. Altså det ingenting som grønnere enn de nylagte kunstgressbanene. Og min sønn Christian vi har stiftet en nytt firma, Aker Horizontal, som skal ta seg av dette. Og så må dere huske på at når det handler om fornybar energi, så snakker vi ikke bare om industrien, olje og gass, vi snakker om det aller viktigste, det humankapitalen, altså menneskene. Og det ingenting som gir en større human energi, eller en større energiboost, større fornybar energi, enn at Molde vinner Champions League, både for moldensere, men også for det norske folk generelt. Kjell Inge, du har ansvaret for helgas kulturinnslag fra Sunnhordsøra. Hva skal du bidra med? Det jeg fullstendig klar over. Jeg har jo en person som ikke tar meg selv så høytidelig. Så jeg har tatt et lite gitarkurs. Jeg elsker jo å parodiere folk fra Østerdalen. Sylvia Brustad. Jeg irritert. Jeg mektig irritert. Jeg frustrert. Men jeg har også en annen, et forbilde, som dessverre underkjent. Jeg har tatt et lite gitarkurs. Han heter Vidar Sandbeck, og denne sangen sang jeg til barna hver kveld for de la seg, etter at de hadde sunget Kjære Gud, jeg har det godt. Og den handler på en måte om verdiene i livet, ikke minst i det siste verset, så må dere følge med og bare kaste jakken, som jeg alltid pleier å gjøre på konferanser i NHO og ellers. Jeg liker det mer uformelle stilen, og kommer det et eller annet feilslag, så får dere ha meg unnskyldt. Det feilene man lærer av. Det gjelder bare å gå videre og kaste det bak seg. Og en som tror han ferdig utlært, ikke utlært, han ferdig. Og gubben satt i kvellinga og kose seg med skjellinga. Kroner 1, kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Og det rimelig, han kunne ha det trivelig. Men han telte på nytt og på nytt og på nytt en sekk med penger i. Kommer refrenget, det lov å være med. Ja, de penga, ja, de penga, jeg tell bekymring, for fattig og for rik. Det helt sant. Så gjelder det å ta vare på det man har. Jeg antette alle nøkkelhull og stable på ei spekefjøl. Kroner 1, kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Og han var hard som stål og kjøpte aldri sild eller kål. Med stappe i dyner og puter og sekker og sydda med ei nål. Ja, de penga, ja, de penga, etter bekymring, for fattig og for rik. Han sleipe gryn i vellinga og dro i gang med tellinga. Kroner 1, kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Og han var tynn og så som fire dubbelt snelle tråd. Så han krøyp gjennom sprekka på sparebørsa med under buksa på. Da du tynn. Ja, de penga, ja, de penga, det tell bekymring, for fattig og for rik. Så det også veldig stressende å være rik. Da sola sto bak åsen opp, han drømte at den la i hop. Kroner 1, kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Og da han vakna at han telte, så han skalv og skvatt, for å se om det stemte på kroner og øre med det han fikk i natt. Ja, de penga, ja, de penga, et halv bekymring, for fattig og for rik. Så
kommer moralen deres, som vi alltid gjør i siste vers fra Sunndalsøra. Men gubben han fikk hjertesting når han ikke fant en tiøring som han la i en hatt når han satt der i natt, for han skulle betale litt kommuneskatt. Og akk så endte visa slik hun alltid gjør på jorderi, med prest og med klokker og granbar og blommer og plank og fyrtomspik. Ja, de penga, ja, de penga er til bekymring for fattig og for rik. Var ikke det en god livsfilosofi, så vet ikke jeg. God søndag, det blir litt sent.